Fy, det er det mye folk. Det er bare å gå hjem her, folkens. Her er vinneren. Jeg tror faktisk jeg har ganske gode sjanser til å hevde meg i konkurransen. For i fjor så virket jeg som å la ganske stor vekt på tannstillingen til konkurrentene, da. Og da skulle ikke jeg ligge så jævla dårlig an, da. Kommer aldri til å greie det. Fytte katta. Hva har han hjertet? 4809 Baron 2. Det er meg, det. Fytte rakke. Stig på. Bare stå på merket der, du. Hva heter du? Det er Baron Blod. Hva må vinneren av Idol 2004 ha, mener du? Han bør jo ha et uttrykk som smeller litt, da. Hva med stemmekvalitet og sånn, er det viktig, eller? Ja, er du gæren. Er du gæren. Hva er det du skal gjøre for oss nå? Hva skal du synge? Jeg skal dra en skikkelig sånn guffen, kølsvart, satanistisk dødsmetall-låt som jeg laget selv, da. Har du en G? Vi er satans riddere, vi dreper når vi gidder. Vi er ferdig, vi er ferdig! Det er klart det var et veldig originalt innslag det du gjorde, da. Men... Vet du hva du regnet med at du vil si? Ja, du hadde regnet med det, ja. Ja. Men sånn sangprestasjonsmessig så er det kanskje noe av det absolutt verste jeg har hørt. Du har ikke peiling på å synge. Er det syk for noe? Det var sånn raspete og vondt å høre på. Men du hadde jo ganske mye innlevelse og teatralske effekter som var gøy, da. Men det gjorde det litt for vondt, og jeg samlet med sånn groovy innlevelse og sånt og sånt. Funk, nei. Dette er kjølsvart. Det er ikke funk, det er misforstått det der, men at du bare er litt mer... Lever deg litt mer inn og gir oss litt mer flyt i syngingen, da. Anne, hva synes du? Du synger med den stemmen du har, og... Absolutt, men videre i denne konkurransen kommer du dessverre ikke. Det er mest enstemmig jeg har inntrykket. Ja, det er enstemmig, altså. Og det er bare ro blod.